He that had wit would think that I had none. To bury so much gold under a tree and never after to inherit it. Den norske organisten og amatørkryptografen Petter Amundsen hevder han har gjort en oppdagelse som snur opp ned på alt vi vet om verdens største forfatter William Shakespeare. Amundsen mener at han via et intrikat system av hemmelige koder har klart å avdekke at det var en annen forfatter som skrev verkene, at det ikke var håndverkesønnen William Shakespeare som sto bak, men datidens andre store geni, Sir Francis Bacon. Kodene går igjen på noen av de viktigste klenodiene som finnes etter Shakespeare. På gravsteinen til Shakespeare finner Amundsen en kode som inneholder to navn, Shakespeares eget samt Francis Bacons. På Shakespeares minnetavle fremsettes William Shakespeare som en stråmann, en som fronter noe man ikke har laget selv. I den desidert viktigste utgaven av Shakespeare, første folioen, finner Amundsen enda flere kodespor. F. Bacon opptrer I en såkalt akrostisk kode. Da visste jeg at Bacon måtte ha hatt noe med dette å gjøre. What do you think when I just throw this into your lap? Do you think it's a crazy man's work or do you think I think it's just games. Games. Intellectual games, yes. Amundsen har nå startet en kamp for anerkjennelse, men løsningene hans så radikale at de strider mot hva samtlige av verdens historikere mener. I've never come across any serious Shakespeare scholar who questioned Shakespeare's authorship of Shakespeare's plays. Men Amundsen nekter å gi seg. Han vet at han har rett. For I motsetning til mange før ham, oppfyller kodene noen av de strengeste kryptografiske krav som satt, med god margin. Det så liten matematisk sannsynlighet for at det tilfeldig som å skrive to be or not to be I rekkefølge, tilfeldig med et skrammelspill. Over en femårsperiode gjør Petter stadig nye oppdagelser som binder det hele sammen til et stort system. Denne serien viser bare en liten flik av alle kodene Petter har funnet. Hundrevis av koder, som alle benytter den samme metoden, beskrevet I litteratur fra tiden. Jeg kjøpte masse bøker, mange av dem kjempedyre på internett, for det ikke mulig å få tak I kopier. Måtte kjøpe originale 1600-tallsbøker, men jeg kjøpte dem og leste og studerte. Og etter hvert så fikk jeg da et bilde av hva som kan ha skjedd. Å skrive under pseudonym eller lånte navn var svært vanlig på Shakespeares tid. Det var en farlig tid å leve I. I think we've got to understand that in this period there were quite serious crackdowns on young men and poets who were thought to have dangerous ideas. Derfor var det svært viktig å kryptere informasjon som kunne være sensitiv. Francis Bacon var kanskje Englands største kodeekspert på denne tiden, og det kjent at hans mor og far behersket kryptering, og begge skrev under pseudonym. Bacon hadde fått dette inn med oppdragelsen. Det var ikke noe lurt å stå frem. Bacon betegnet seg selv som en skjult poet, og skrev ned en rekke formuleringer som senere dukket opp I Shakespeares tekster. Jeg har spurt venner om jeg blitt gæren. Det griper inn I så mye om jeg har rett. Men Bacon var sannsynligvis ikke alene om denne operasjonen. For på den første siden I Shakespeares første folio finner Amundsen frimurernes emblem gjemt I teksten. Det samme symbolet avdekker han I den første tegningen av Shakespeares berømte byste. Dette får Petter til å lure på om det foregått en konspirasjon fra innsiden av Europas tidligste frimureri. For han ser spor etter et hemmelig selskap med tysk opprinnelse, som kalte seg RC. Det som slår meg da rosenkreutzere. Her rosenkreutzere ute og går. Den kanskje mest avslørende koden så langt sier rett ut at Shakespeares skuespill publisert av broderskapet. Da jeg så det så begynte jeg å grine og glede. Det var helt nydelig. Det begynner for alvor å gå opp for Petter hva hensikten bak denne konspirasjonen kan ha vært. Rosenkreutzernes visjon var å fremme tanker og ideer som var både politisk og religiøst ukorrekte. De trodde på fri forskning, den frie tanke og å spre kunnskap til alle skikt av samfunnet. Teatret var kanskje det mest effektive stedet å gjøre dette, datidens medium for massene.
Puslespillbrikkene begynner å falle på plass. Bevisene samles. Og det jeg ser nærmest skremmende. For dette biter av et ekte skattekart som peker til et bestemt sted på jorden.